better, thank you. Det er veldig morsomt. Det var veldig stor. En 14 år gammel hemmelighet på Løkka i Drammen, ukjent for det norske folk, men ønsket av selveste Bayern München allerede i oktober 2013. Vi vant til Champions League, så er jo verdens beste klubblag akkurat nå, så spiller jo fin fotball med mange gode spillere. Martin, hvem Martin, ikke sant? Det var jo der. Ja, Martin Ødegaard var en spiller jeg egentlig kun hadde hørt om. Jeg hadde aldri sett han spille. Jeg visste at han var en av mange lovende unge spillere i Gods. Det var vel ingen som visste hvem Martin Ødegaard var da, hvis ikke du var trener i Godse, eller i Mjøndalen, eller i nærleiken av Drammen. Han var en ok, eller en god 15-åring var han for all del, men det var ingen som snakket tid på det. Men ryktene svirret om et talent utenom det vanlige, og i den tredje serierunden slippes talentet til for første gang. Hjemme mot Ålesund, 15 år og 117 dager gammel, blir Martin Ødegaard tidenes yngste spiller i Tippeligaen. Blant voksne, rutinerte toppspillere får gutten med nummer 67 på ryggen det hele til å se gruelig enkelt ut. Vise meg frem litt, så det var morsomt. Jeg har et blikk som helt fantastisk å spille, en forståelse og en teknikk som ekstrem. Og så har han veldig gode verdier og holdninger i bunn. En jordnær god gutt som elsker å spille fotball. Var du litt nervøs før du skulle innpå? Ja, men nå har gått siden Jon her synger navnet mitt, så roer det meg, det gjør det. Jeg pleier ikke å være veldig offensiv når unge spillere sånn kommer inn, sånn, men jeg visste at han kom til å gjøre en forskjell. Ja, han drar av 3-4 mann, og så skal jeg putte den inn, ja. Det er deal, da. En drøy måned etter Tippeliga-debuten setter Martin Ødegaard nok en rekord. Hjemme mot Sarpsborg den 16. mai blir han tidenes yngste målskårer i toppdivisjonen. Fikk gå med søsteren min også, så det er veldig koselig. Blir aldri for stor til å gå i tog. Han har jo fått en, han må kalle det en lynstart på sin fotballkarriere. Og det at han velger å bli i Strømskog, så det er jo fantastisk morsomt. Vær til min ord. En dag blir han verdt for solvaksen. Han virker usedvanlig moden til å være så ung, og vi må nesten se han sammen med jevnaldrende lagkammerater for å forstå hvor ung han er, og hvor moden han er, og hvor annerledes han er enn alle andre 15-åringer. Hva som foregår inni hodet på Martin Ødegaard, er det bare Martin Ødegaard og hans aller nærmeste som vet. Presset må være enormt, og hvis han tar innover seg utenforståendes enorme forventninger, alle følelsene vi knytter til det,
så må det være nesten uutholdelig. Men jeg tror jo han har en guttaktig tilnærming til balleken. Jeg tror jo at han evner å fokusere på det han kan få gjort noe med, nemlig sitt eget forhold til fotballen, til lagkammeratene, til klubber og til veiledere. Han er jo en av Norges største stjerner, men la meg si det sånn, han fortjener det, for at han uttaler seg jo som en 20-åring med 4-5 års erfaring fra tippeligaen. Han hadde en sånn voksen måte å spille på, både på banen, utenfor banen ikke minst, og han virker så moden. Og det er jo det som gjør at det blir enda bedre, for han er jo så likende. Altså, han er ok å se på, han har et charmerende, sånn beskjedent smil, som gjør at han brukes da i andre programmer i Norge enn bare fotball. Og det er klart, da blir du til at du faktisk kanskje er enda bedre enn du er som fotballspiller. Fornuftig og jordnær i alt han foretar seg, at man av og til blir litt sånn skremt, men det er veldig gledelig å si og veldig gledelig å se at han har en sånn modenhet til å være så ung. Martin Ødegaard, interessen har vært enorm. To tause Barcelona-speidere på tribunen. Barcelona, Manchester City og Bayern München følger Ødegaard tett. Det er ikke noe jeg har fokus på i det hele tatt. Ronny Deila bruker store ord om fyren på 15. Jeg visste at han kom til å gjøre en forskjell. Er det soleklare midtpunktet i Strømsgodset? Den nye Messi. En forbilde for mange. 15-åringen var på vei til Manchester United. Vi har hatt en Maradona, og vi har en Zlatan i Sverige. Han er blant verdens beste 15-åringer. Gjetordene om 15-åringen som leker seg i tippeligaen sprer seg kloden over. Agenter, speidere og representanter for verdens største klubber valfarter til Norge og Drammen for å se fenomenet med egne øyne. Martin Ødegaard lar seg ikke affisere av voldsom oppmerksomhet og heftige spekulasjoner. I stedet fortsetter han å heve spillet sitt, mens eksperter, kommentatorer og fotballfans gnir seg i øynene. Ja, det er Sandnes-Ulf-kampen der han drar, setter litt fart, passerer folk, for det ser vi lite av i dag. Men så kommer det her Martin Ødegaard-touchet, som han i mine øyne er best på. Det er å se sine lagspillere, og det er ganske bra i fotball at du har det. Og så slipper han banen til akkurat riktig tidspunkt til, nå husker jeg ikke hvilken annen Strømsgodt-spiller som da skårer. Jeg lurer på om det var... Nå står det helt siden Sørum som skårer. Altså, det er for meg klokhet sammen med teknikk. Det er ikke så mange 15-åringer som har. Nei, han har jo for det første, altså, de ferdighetene han innehar er så ekstrem. En annen ting er å overføre det til spillet, det at det blir en effektiv fotball ut av det. For det er mange unge gutter som har veldig gode ferdigheter nå, men ikke klarer helt å få det inn i kamp, og det at det blir effektivt. Han tar hele tiden kloke valg og spiller som sagt på en veldig voksen måte. Og så blir han ikke fristet til å vise seg frem unødvendig, for at han har de ferdighetene han har, men han bruker det til både sitt eget og lagets beste. Plutselig har vi nordmenn noe vi aldri har hatt før.
en 15-åring som sammenlignes med Lionel Messi. Hver dag kommer et nytt oppslag om klubber som ønsker unggutten. Barcelona, Real Madrid, Bayern München, Borussia Dortmund, Ajax. Endelig det vår tur til å ha en sånn en. Endelig skal vi få vår egen verdensstjerne. Og det noe norsk fotball trenger, så det noe tro og håp og et ordentlig sunt og godt forbilde. Og da kunne vi ikke hatt et bedre forbilde enn Martin Ødegaard. Så jeg ser for meg naturligvis mange unge som vil være Martin Ødegaard fremover, og det gjelder både på og ikke minst utenfor banen også. Hypen må delvis forstås ut fra norsk fotballsituasjon. Vi har et desperat behov for en helt, en ener, en virtuos, en kunstner, som kan løfte landslaget, som kan heve publikumsinteressen og som skaper entusiasme rundt norsk fotball. Og så har det delvis med mediesituasjonen å gjøre. Mediene i Norge trenger helter, trenger noen å klamre seg til, noen å håpe på. Så denne dobbeltheten, det at både publikum, lesere, seere, alle hungrer etter en enere, en norsk Zlatan, en norsk Mikael Laudrup, gjør at vi griper denne unge mannen med begjærlighet. Martin Ødegaard tas ut i A-landslagstroppen for første gang. Ingen pressekonferanse, ingen hornmusikk, ingen konfetti, kun en pressemelding fra NFF. Ødegaard, som nettopp har begynt på videregående, skal bli tidenes yngste landslagsspiller mot Emiratene i Stavanger. Hvordan det å liksom spille kamper når du har lekser? Spørsmålet godt og relevant. For mandag hadde Martin Ødegaard sin første dag på videregående. Tirsdag kom beskjeden om landslagsplass. Hva som størst spenning knyttet til? Nei, det er nok landslaget, det er det. En moden og jordnær 15-åring leker igjen med ball. Kun timer etter en betalt treningsøkt med Strømsgodsets A-lag. I forgrunnen trener de hjemgamle. Nei, det klart, de syns det kult, og de sier det stolt av meg og sånne ting, så det hyggelig. Han dritgod, rett og slett. Han veldig god teknisk, og kanskje den beste spilleforståelsen jeg har sett på en som så ung. Jeg har spilt med han siden jeg var sånn 6-7 år gammel, og han har alltid driblet meg og kompisene prompa hver gang. Så han har alltid vært veldig god. Selv om Martin Ødegaard har alle forutsetninger for å ta av. Han på fortsatt. For stortalentet verdens beste skussmål av kameratene. Jeg har kjent han siden jeg er liten, og han er alltid snill og hyggelig mot oss andre. Så han har vært på banen mye, og han har jobbet for det han har gjort nå. Så han fortjener det. Om du tar han nå, så kommer du ikke langt om 10 år. Det er da jeg skal være best, og det er ikke nå jeg skal være best, og det vet jeg selv. Så. Martin er som et forbilde for dem, og da får de sett hvor lista ligger. Og det er kjempeviktig at han kommer ned og tar vare på unge spillere. Og det er jo kjempekult for oss. At vi har en tippeliga-spiller som må spille med oss, det kjempekult. Jeg tror det første gang jeg har med trener. August 27. Martin Ødegaard starter privatlandskampen mot Emiratene. Og ikke bare starter han. Han Norges beste spiller, og han spiller hele matchen. Landslagsdebuten gir selvtillit i tippeligakampene som følger utover høsten. Martin Ødegaard, Henning Hauger og Markus Henriksen. Ødegaard tas ut i landslagstroppen til møtene med Malta og Bulgaria.
Men han er ikke med i startelveren mot Malta, og når Høgmo lar være å sette inn Ødegaard på stillingen 3-0 til Norge, da blir det leven. Martin sin sjanse kommer. Så det er ingen hast. Når du er 15 år, så har du kanskje i hvert fall 17-18 år foran deg. Så det norske folk skal få se Martin Ødegaard. I tider hvor der er nød, da har man trenger man en superhelt. Der er akkurat nå, der er situationen den, at det ser ut som om, at det er en 15-åring, der er det nærmeste, vi kommer en superhelt. Han er en fotballspiller som absolutt er artig å se på, verdt å se på, som er nok i toppen i Norsk Tippeliga, og som du nok ser og håper kommer til å ta steget til større liga etter hvert. Men akkurat i dag, når han er 15 år, han begynner 16 snart, så er han en bra fotballspiller, og veldig bra for sin alder. Men hvis vi glemmer det her med alder, og bare tenker fotballspiller, tippeliga, verden og alt det der, så er han en god fotballspiller, men han er fortsatt i mine øyne ikke god nok for eksempel til å være i elveren på det norske landslaget. Det er jo et magisk øyeblikk, og det er et medieskapt magisk. Der er hauset opp en stemning, en forventning. Der er skapt et press mot Høgmo, som Høgmo lenge strittet imot, og på en måte håndterte som en voksen ansvarlig lærer og veiviser skal gjøre. Men uten at han ga etter for noe, så var det riktig og naturlig. Og det suget i publikum, den hungeren etter å se denne blomsten utfolde seg, det var veldig spesielt. Det tror jeg ikke jeg husket. Han husker å ha opplevd med noen enkeltspillere, og i hvert fall ikke en relativt umeritert spiller. Det at en så ung spiller kommer inn på banen med flagg på brystet og med folkets velvilje, med et desperat ønske om at vi vil at du skal lykkes. Nasjonen klamrer seg til deg og knytter håp og forventninger til at akkurat du skal vise deg og håndtere denne typen utfordring, denne typen situasjon. Det var veldig spesielt. Debuten på Ullevål mot Bulgaria, det å se hva det gjør med det norske folk, den entusiasmen, engasjementet som skapes da, det er nok for meg sånn, i hvert fall sånn følelsesmessig, det største øyeblikket. Det var veldig morsomt, det var veldig stort å spille på Ullevål, det var veldig stort. Altså hele Ullevål reiser seg der. Hva gjør det med hodet før du skal ut på? Nei, det blir jo litt rørt egentlig. Det er jo helt utrolig at de gjør den hyllesten der, så det er jo veldig stort. Du er virkelig Norges kjæledegge som fotballspiller nå. Hva tror du er så spesielt med deg utenom at du er 15 år? Nei, det synes jeg noen andre skal få svare på egentlig. Det vil ikke jeg svare på. Martin Ødegaard ble tidenes yngste spiller i en EM-kvalikamp mot Bulgaria. Og det er akkurat som om han vokser for hver match han spiller i ukene som følger. Vokser gjør også interessen, både fra klubber som ønsker å sikre seg 15-åringen, og blant publikum, som begjærlig griper sjansen til å få sett fenomenet i levende livet, mens vi fremdeles har han her hjemme, for vi vet han er her på lov tid. Blant talenter er han den største. Jeg tror ikke Dutteberg eller Tom Lunder de var i nærheten av å være så god når de var 15-16 år. Definitivt ikke. Så han er helt klart øverst når det gjelder talenter som Norge har hatt der. Jeg er nødt til å plassere han helt på toppen. For det er mye for at jeg har ikke erfart Tom Lund og sett dem når de var på den alderen der. Og jeg betviler at de hadde de ferdighetene som Ødegaard har nå. Han har en timing og et blikk og en spillforståelse og en oversikt som minner meg om Kniksen, som minner meg om Maradona, som minner meg om Messi. Og det er noe som må foredles og utvikles, som kombineres med andre egenskaper. Fart, dribleferdigheter, skudd, avslutningsteknikk. Det er tusen ting som skaper en god fotballspiller, og han har noen fenomenale forutsetninger.
Jeg har prøvd å sette meg inn. Ok, han sønnen min. Hva ville jeg ha gjort for han? Men jeg også har et sånn motto eller noe sånt. Prøv, for du får alltid lov til å komme tilbake.